Ok, folkens, så meg og morfar skal vinne penger. Altså, vi skal vinne penger på pantemaskinen. Det bestemt. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Vi vant ikke, så da får vi satse på at YouTube-karrieren min faktisk blir en karriere, fordi at... Hæ? Nå tappte vi 2 kroner, morfar. Ok, folkens, jeg er i Oslo nå. Oh my god, jeg er sånn insane happy, fordi at... Men jeg har ikke fortalt noen greien på hvorfor jeg er i Oslo. Ok, så først og fremst er jo familie her. Vi skulle egentlig dra på den fredagen som kommer nå. Men mamma og morfar skulle dra en uke tidligere, så... Jeg bestemte å dra med mamma og morfar, fordi da kunne jeg møte Una, fordi Una også er i Oslo. Og ja, så jeg bare reiste en uke tidligere for å være med Una. Una er bestvennen min, og jeg gjør alt for å kunne være med hun. Men jeg må vente sånn 20-30 minutter før jeg ser henne. Og dette er første gangen jeg er alene i Oslo, så... Jeg prøver å finne et sted å gå på do, men hvor vanskelig kan det være? Det står at toget til Una er fremme. Men jeg tror ikke jeg kommer for om sånn 2 minutter, men uansett så skal jeg gå og se. Don't stop, never give up. Hold your high and reach the top. Let the world see what you have got. Bring it all back to you. Dream of falling in love. Anything you've been thinking of. When the world seems to get too tough. Bring it all back to you. Hold on to what you try to be. Your individuality. When the world is on your shoulders. Just smile and let it go. If people try to put you down. Folkens, se hvor klønete vi er. Nå for meg. Så nå er vi inn på kø. Så skal vi gå ut. Finn meg. Ja. Men jeg har ikke hatt kø. Nei, jeg har ikke hatt kø. Hvis jeg liksom drar i den. Nei. Jeg har et problem, og det er det at... Hvis jeg kan... Skolissen min er liksom... Søkk i en knite, og ja... Sitte midt i butikken. Vi sitter midt i butikken og prøver å fikse skolissen min. Du skal utlikte nei, det er du. Jeg tror det ikke godt. Men jeg vil ikke gi opp heller. Det er en gigantisk melkekartong her. Tripp om du støtter meg. Ja, vi gjør det. Mat, jeg vet ikke hva det er. Skjønner du noe? Jeg tror ikke skjønner noe. Vi prøver igjen. Oi, jo! Yay! Meg og Una støtter matsvingkampen. Så vi har nå vært for å handle litt. Går vi inn her eller der? Nei, vi går inn her. Una kjøpte smokker. Og en donut. Og nå skal vi på do. Og vi har gått rundt i sånn 4 timer eller noe. Ok, folkens. Meg og Una gjorde det vi alltid har sagt at vi ikke skal gjøre. Spinnere. Vi har kjøpt smokk og spinnere, så vi er basically klar til å dra til barnehagen. Men nå skal vi unpacke disse badassene. Ok, folkens. Vi møtte disse randome folkene. Hva heter det? Oscar. Thomas. Og vi har med. Og de vil være med i vloggen, så... Nå skal, jeg husker ikke hva det heter, men han skal ta en backflip. Jeg lander på deg da. Jeg er greit, jeg. Ok, kom igjen. Jeg trinner da. Holy shit! Har du kjøpt Golden Spinners? Å ja, ja. Jeg sa at jeg aldri kommer til å kjøpe dem. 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 Takk, takk. Ok, sånn. Aldri. Fy faen, for noe er det cringe. Så... Una holder på å unboxe smokkene. Men jeg tror ikke jeg har nok uke til det her. I hvert fall, nå så sitter vi på Hartvig-nissen-videoene. Fordi vi skal fotoshoot. Se på det her, folkens. Una og Jenny har parkert på McDonalds, og jeg føler meg skikkelig stille nå. Ja, i hvert fall, vi skal drikke brus. Tenk at jeg har hatt Magnus på McDonalds, så det var to av de. Jeg tok nå i hvert fall et par model pics, og nå skal vi bare chille. Så, Una livet min at oppe følte hun ned til T-banen. Så nå er jeg nødt til å finne ut hvor jeg skal ta bussen fra for å komme meg tilbake hjem. Så tar det vel et par uker før jeg ser henne igjen, men det går fint fordi vi vet vi ser henne. Så nå må jeg bare finne ut hvordan jeg kommer hjem. Så er vi all good. Ok, så jeg bare har en liten beskjed her til Oscar, han som kalte meg for en gold digger. Jeg vet at han kommer til å se dette fordi at han snakket med meg på Instagram. I hvert fall, det jeg skulle si var... Eller meg på Snapchat da. Men sånn seriøst, vi snakkes i min neste video. Og så, ja. Ha det her.